annet ståsted her på Nyhetskanalen nå. Det skal nemlig dreie seg om brukerperspektivet, for vi skal få Arild Knutsen hit, som er leder for Foreningen for en human narkotikapolitikk. Knutsen, hei. God morgen. God morgen. Hei. Disse tallene som vi nå har snakket litt om her i studio, altså ganske stor økning i antall beslag av narkotika i Norge. Hvordan merker du og de du har kontakt med på gata det? Jeg er ikke så veldig overrasket faktisk, og det er en intens aksjon mot rusavhengige i Oslo. Vi har jo denne politiaksjonen med over 100 bortvisninger hver uke. Mm. Og jeg var appellant på marihuanamarsjen i våres, og da sto politiet og plukket ga ut og ga bøter fra 9 til 12 000, fordi det er i området der tunge rusmisbrukere er, sa de. Og det har de aldri gjort før, så dette virker som en sånn krampetrekning, fordi man ser jo i den internasjonale utviklingen, avisene på lederplass, politikere, stadig flere erkjenner at krigen mot narkotika er så mislykket, og de fleste ser at det går mot en slutt. Og politiet misbruker jo narkotika, de er jo avhengig av narkotika for å få høy oppklaringsprosent, rask saksgang, gjennomsnittlig rask saksgang, uten å kunne plage de som bruker alternativer til alkohol og tobakk, så ville jo oppklaringsprosenten og saksgangen i gjennomsnitt vært for dårlig til politiske mål. Ja, for det, når vi snakket med Solvik som satt i stolen før deg, så sa hun at noe av forklaringen på at hvorfor det ser ut til at det kommer mer stoff og det blir tatt mer beslag enn tidligere, er fordi politiet gjør en så god jobb, sier hun. Ja, det er nok kanskje en intensiv... Er det en bekreftelse på påstanden din, mener du? Ja, jeg tror de har intensivert innsatsen. Det er inntrykket. Så du sier ingenting om flommen av narkotika har blitt større inn mot Norge eller ikke? Ja, der tror jeg det allerede er så liten prosentandel man får pirka borti av det som kommer over grensen og det som er her i Norge, at vi ikke aner. Mm. Vi aner ikke omfanget av det. Men blant de som er avhengige av rus, så brukes det jo forskjellige stoffer, og hardheten på stoffene, det var det varierer jo, ikke sant, som vi vet. Men hun forteller jo at det er cannabis og marihuana som øker mest. Hvorfor er det sånn, tror du? Ja, det er litt vanskelig å si, men nå har det jo blitt veldig mye dyrking i Norge, da. Og ja, hvorfor det har blitt flere, det vet jeg ikke. Jeg trodde egentlig at det var litt mer ut å bruke cannabis og bruke rusmidler, sigaretter. Vi ser jo de fleste ungdom drikker mindre alkohol, røyker mindre sigaretter, så det er litt overraskende at det er økning i beslag av cannabis, det er det. Men samtidig så ser vi i rusmiljøene at det blir stadig flere rusmidler. Altså at det kommer ekstasy i de tunge rusmiljøene. Kokain har plutselig blitt etablert på gata. Stadig flere nye grupper går rundt og selger stoffer. Hva slags grupper da? Ja, vi har jo til og med sett at romkvinner i Oslo går og tigger med pillebrett under tiggekoppen sin, og det er ganske nytt. Det er en del fattige, vanskeligstilte grupper som skviser sammen utenfor hjelpetiltak og holder seg unna politiet og går i de samme litt sånn lugubre områder, og da går de hverandre litt i næringa, dessverre. Og så ser vi også en økning i beslagene av amfetamin. Hvor preget er gatene av amfetaminbruk? Veldig. Vi ser en mye mer uhelse, vold og at mange forvitrer, fordi metamfetamin, da forvitrer man, går veldig ned vekt, og tennene blir ødelagt, og mye aggresjon. Og jeg tror nok de merker det veldig i psykiatrien. Mm. Fordi mange blir fryktelig dårlige av det. Men du har sittet i dette studiet mange ganger og sagt det samme hver gang, at vi har en feilslått narkotikapolitikk i Norge. Ikke sant? Og du sa det senest nå for noen minutter siden. Hvis vi skulle fått gjort noe med det, da, hva bør vi gjøre? Ja, jeg tenkte jo på det. Det er litt ironisk. De som holder på denne politikken er gjerne veldig på venstresiden. Du ser Iran bruker dette narkotikaforbrytelsesakene til å henrette veldig mange. Putin er veldig opptatt av å opprettholde denne politikken. Det ser som folk har glemt at dette kommer fra Amerikas høyrevridde rasistiske politikk for å kunne fortsette å undertrykke sorte når rasismen ble forbudt. Det er jo røttene i narkotikapolitikken. Så, men det er klart, hva ville vært det beste virkemidlet for å få mindre narkotika i gaten da? Å kriminalisere folk og la det være forbudt gjør at det renner i fri flyt i gatene og at vi ikke får kontroll. Hvis vi legaliserer til fordel for statlig regulering, så tar myndighetene kontroll på salg, produksjon,
hele salgskjeden. Og da vil jo de fleste mennesker ønsker å slippe å handle ting illegalt. Mm. Så da vil de fleste gått på for eksempel rusmonopolet. Mm. Hvis du kan gå på rusmonopolet og velge mellom katt, cannabis, marihuana og hasj, kokablad-ekstrakt eller alkoholprodukter, så vil det være det minst forsvarlige kundene som går og kjøper alkoholprodukter, for da vil det være det farligste stoffet som er der. Mm. Men når det flyter over på gata, så blir det også veldig farlige stoffer, for da er de mye sterkere, kan være blandet ut med hva som helst, og man aner aldri styrken på det. For eksempel på heroin, så trakk jo velferdsetaten i Oslo tilbake en høy overdosevarsel helt fra 9. juli, ble trukket først i går, mm. og det viser noe av den variasjonen altså i styrken, og det er livsfarlig. Til slutt, hvor realistisk er tanken om et rusmonopol i Norge, tror du? Ja, i 2016 vil FN ta opp dette her. Obama har snudd, New York Times har kjørt på lederplass i en uke nå at vi bør legalisere. Verdens helseorganisasjon anbefaler alle land å avkriminalisere, fordi det også, det er ikke bare det at det er uheldig at man kriminaliseres, men det hindrer også det sosialfaglige og helsefaglige tiltakene å blomstre, fordi de tiltakene står i kontrast til hverandre. Mm. Vi kommer dit. Du tror det? Mm. Mm. Takk skal du ha, Arild Knutsen, for at du kom hit og tok prat med oss. Det skal